Brésil cycliste. Her kommer det en ny gruppe. Først den eneste rytter, og så et lite felt bak. Heia, heia! Nå dere cirka halvveis. Så her prøver vi til. Vi skal opp over jernbanebrua. Dette godt. Opp på hjulet, så får du drahjelp. Kom igjen nå! Sånn ja! Ikke gi deg! Her står det NRK. Opp på hjulet med deg, så har du drahjelp. Nye gruppe. Heia, heia! Cirka halvveis. Skal vi heie de? Heia, heia, heia! Cirka halvveis nå. God tur videre til Sandnes. Heia, heia!